Ok, folkens, helt ærlig, den videoen her kommer til å bli noe corny. Det blir ikke en vanlig flyttevlogg, sånn som dere er vant til å se dem. Ofte så er flyttevlogger forbundet med kjærlighet som har fått spire og gro over tid, hvor det å flytte sammen er det neste naturlige steget å ta, eller at man blir tatt med gjennom hverdagen til en ung og lovende student som skal ta veien mot storbyen og flytte hjemmefra for aller første gang. Ah, vakkert. I denne svisken av en video da, så får du følge en 28 år gammel mann som for ikke så alt for lenge siden gjennomgikk et brudd som resulterte i salg av leilighet. Juicy shit. PS. Jeg lover at det ikke skal bli like melankolsk og jævlig som det du sitter og tror at det skal bli akkurat nå. Jeg vet at jeg har en saftig track record på pinlige YouTube-videoer bak meg, og jeg skal gjøre mitt beste for at denne ikke blir en av dem. Hei, mamma. Morgens, Kim. God morgen, ja. Har du snakket med Nils? Nei, jeg har ikke snakket med Nils. Men skal jeg med deg komme opp i 12-tida da, eller litt før, eller hva tenker du? Ja, 12-tida er fint, ja, altså, fordi da bare stikker vi og henter bilen. Jeg skal jo vlogge denne reisen, ikke sant? Så du er jo på kamera nå, på en måte. Ja. Nei, har vi en smile for the audience. Ok, da ses vi. Mhm, hei. Ha det. Ja, det jeg skulle si før mamma ringte da, det er at det er jo en fare for at det her kan gå inn og bli litt sånn mørkt. Men jeg skal selvfølgelig gjøre mitt beste for at det ikke blir det. Jeg tenker jeg kan fylle denne rollen da. Rått og ekte liv. Det er deilig å være tilbake med vlogging. Faen, nå holder den der ene e-føren på å dabbe, ikke sant? Helvete, se på de greiene her. Åh, inni helvete! Jeg vet ikke om dere ser det her. Åh, fy faen! Ok, kan noen fortelle meg hva faen det der er for noe? Det er det her jeg mener. Rått liv. Fy faen. Åh, shit. Er det noe jeg hater så er det faen jeg kryper raskt i min helvete folder vekk? Jeg sov min siste natt i denne herligheten her i natt. Går nok gode 2 måneder til neste gang jeg får sove i den igjen. Jeg må jo flytte inn til Amor, fordi akkurat nå så er jeg litt fattig. Jeg skal ærlig innrømme det. Vi vant jo ikke akkurat mye spenn på det salget her. Sånn er det. Det er voksenlivet. Eller, jeg sier ikke, det er ikke gitt at når du blir voksen, at du handler i samme situasjon, men det er en av de mange tingene som voksenlivet kan kaste på deg, da. Så da må man bare ta imot med åpne armer, ikke sant? På denne måten. Whatever you throw at me, I can take it. Ble jeg litt brunere nå, det. Og så tenker jeg at dere synes at det er litt kjedelig å se en timelapse av at jeg tar ned den senga. Så jeg tror vi bare gjør sånn her, jeg. Simsalabim. Nei, vent da. Det funket faen ikke. Sånn. Der, ja. Det har vært en lang, eller... Det har egentlig ikke vært en så lang prosess. Det har jo bare tatt, hva da, egentlig... Det har jo tatt 2 måneder til sammen, tror jeg. Men det der å bare skulle... Gå inn i sånn salgsmodus når du aldri har solgt leilighet før, og du må skaffe megler, og megler må komme og må prate med megler, man må bli gjennom pris, man må vaske leiligheten og gjøre klar til visning, man må style den, faen jeg har brukt så mange tusen jeg er på å style den leiligheten her, og det er sikkert ingen som har sett det. Pushe ut dritten, få lagt ut for salg, ha visning, begynne å pakke ned mens man er i gang, håpe at noen legger inn bud, og så få solgt. Skrevet kontrakt med kjøper, rydde ned og vaske ut av leiligheten, og så møte da kjøper nå neste uke. Det er liksom i veldig korte trekk da, men det er en prosess altså. Fy faen, det er det. Jeg har ikke fylt 30 engang og har prøvd å kjøpe leilighet, og nå å selge igjen. Spennende. Er det vaskehjelpen? Ja. Mamma har insistert på at jeg får ikke lov å bestille sånn flyttevask. Her skal vi vaske selv, så da... Ja, men det er ikke noe problem. Hæ? Vi skal bytte inn masse om aluminiumvann. Nei, ok da! Ok da! Det er bare et lite tips. Det er ikke lurt å starte dagen med en kanne kaffe uten å ha spist. Da blir det akutt måltid på deli. Og det er ikke billig, for å si det sånn. Da er det bare å finne plast, mamma. I denne store, vakre butikken. Det var veldig stille her. Føler jeg at here comes the fire. Here comes the trouble. Show me the goodies. Jeg lurer på om vi skal ta 2, jeg. Det tror jeg ikke du skal. Jeg tror vi skal ta 2, jeg. Nå er du vanskelig, mamma. Jeg vil ikke ta 2. Dette gidder jeg ikke å diskutere. Ja, men jeg synes det er ikke noe vits i det. Nå tar vi 2. Se hua. Se så happy, ja. Se så glad. Der, ja. Du er en spøkefugl, ikke sant? Det er akkurat det du er. Se der, ja. Ja, fy faen, nå er du god, Rasmussen. Hæ? Ja.
Herregud. Har du sett på maken? Flyttebyrå, ass. Ja. Så nå er det bare å få plastet inn tingene. Nå er det pakkingen sen. Oh, yes. Da holder vi en velfortjent pause her i heimen. Og jeg har fortsatt ikke fått hentet tripoden min, så jeg får bli oppå... Hva er tripod? Champagneflaska. Hva feirer vi? Det regner. Nei, jeg er ikke helt på feiren enda. Jeg har bestemt meg for at når jeg er ferdig med den dritten her, skal jeg legge meg ned på alle fire og kysse bakken og takke for hjelpen. Takke Gud for at han hjalp deg gjennom det? Ja. Eller hvem det nå kan være? Ja, hvem det nå kan være. Min mor, kanskje? Ja, det, du har hjulpet meg gjennom veldig mye av det. Nei, min mor. Og din mor, ja. Ikke din mor, din men mor. Min mor. Din mor. Min mor, måske. Okay. Nei, faen, her ble det mørkt. Ja, så bak dette forhenget her. Oi, nei, jeg snakker ikke til deg nå. Nå driver jeg og lager en historie her, ikke sant? Der er en liten oase. Her skal jeg sove i natt. Og natten etter det igjen. Det er mellomstoppet før sofaen til mor, skjønner du? Åh, skal dere få lov å være med meg ned her? Ja, det var ikke et vakkert syn det her, dere. Måtte bare en liten tur innom kontoret og hente sekkevognen. Ja, se, der er du der, ja. Mm. Da var man på plass inne i IKEA-bilen. Her har vi vært før, så dette vet dere. Dere vet hvordan det funker. Så nå skal jeg bare... Fy faen. Så nå skal jeg hjem og møte broren min Nils og mamma. Og så skal vi bare lasse inn dritten. Så tenker vi bare ses hjemme, ja. Hva da? Jeg er ikke hjemme enda. Det er kø. Det er så jævlig kø også. Så det her er vakkert. Jeg har lånt den bilen her i 3 timer. Kommer ikke til å rekke 2 ture, vet du. Kommer bare til å rekke 1. Fordi i dag, dere, skal alle nordmenn på hytta. Det er fredag. Det er høstferie. Så det er ikke noe. Det er samme hvor dårlig familielivet går, liksom. Vi skal på hytta. Da ordner alt seg. Kona har vært utro. Mannen er i spåner. Barna er fortvilet. Vi skal på hytta. Vi fikser det. Hytta fikser alt. Nå er den i gang. Ok. Hei, hei. Den går imellom der, den. Gjør den det? Ja, den er ikke noe større, den. Ja, hva synes du om, mamma? Jeg synes det er helt ferdig. Ja. Nå fikk vi alt inn, da. Ja. Hvor viktig var det med de der lærmene, da? Hæ? Ja, men ikke ta det. Nå må du ta det med ro. Ta det med ro. Det ordner seg. Ta de 2 pust i bakken, og så stikker vi. Det er god stemning. Farmor er litt oppgitt. Kim skal jo bo hos farmor et stykke tid til han finner liksom for å spare seg litt opp til en leilighet. Fy faen, for et vær å flytte i. Det kan du bare ligge oppe her, da. Ja, men det er greit. Det står fint her. Å, herregud. Skal jeg komme på siden din nå? Den skal gå her. Ja, og så steller vi den jæveren der, ja. Så nå er det good... Nå er det bare å skite på, tror jeg. Nå er det good feeling. Ja, du bare jobber rett til litt. Det er jo helt disgusting. Det er dårlig lys. Oh my god. Oh my god. Her kommer Nils med hyllene, nei, med skuppene. Skal vi se. Da står du på den andre der, Kim. Ja, ja, ja. Nå vet jeg, Kim, at... Ja. Det er bare en liten brødpil av det du har. Ja. Hæ? Nei. Er du klar for litt chicken? Chicken burger? Chicken burger! Chicken burger! Er det din? Det er din. Det er din. That's yours. Fy faen. Og med det tenker jeg vi takker for dag 1 av flyttingene. Ja. Look at that. Look at that. Da ses vi i morgen. Ha det. In the cold kitchen light, we won't look for a sign. And you say, these are troubles of mine. Where we thought of breaking up, coming under your skin. Don't know if we should stop or begin. 'Cause I was there by your side, with my eyes open wide, and I know that we'll always be true. There were no reasons why, there's all beauty must die. We try hard, but we also were oh so reckless.
just another day of me in paradise. Ah, shit. Jeg vet at det lite charmerende med singlet, men dere får bare... det Ok, hør da. Ok, etter samtlige tilbakemeldinger fra folk i nærhet, så ble jeg bedt om å legge alle singlet på hylla. Jeg har gjort det, men jeg har spart på denne ene, fordi... Jeg må ha en, for faen, herregud. Se her, det er en nipslipp. Tipper denne dagen her blir noe ukronologisk, kan man si. Men jeg liker det egentlig litt sånn, jeg. Jeg har sett flere og flere kjøre sånn random vlogging hardt. Så jeg skal prøve å løsrive meg fra gamle vane, folkens. Sånn som det her. Mamma tør ikke å sitte i bilen, fordi jeg står så nærme kanten. Han går av banne på kommunen og på borettslag og på alle sammen, vet du. Når man tar seg tid, så er det mer plass. Har du trua, eller? Ja, jeg har trua nå. Jeg har trua, jeg også. Mm. Oh my god! Jeg har plass til den nede til. Det er faen meg kult, da. Ja, det er sånn. Nå er det den. Ja. Oi. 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 Se her. Jeg har en plan. Hva tror de største konteinerne er her, da? Oh my god, look at this. Oh my god, look at this. Random vlogging. Det gror på meg. Right here. Type, og det har jeg sagt dere før også. Ja. Du er alt for snill. Okay. Slutt å være snill, fordi jeg vet du er irritert. Oh, ja. Og til slutt så renner du over, og så bare kommer politiet og henter oss, og sier de, jeg vet hva som har skjedd, og så har du drept 70 stykker ja. Med tannpiker. Okay. Fordi det er sånn, da har du så mye, det sier litt ja. Av hvor forbannet du er når du prøver. Ja. Hva tenker du om at jeg skal flytte av? Ingenting. Ja, på tide, ja. Har du funnet leilighet, egentlig? Eller jeg har sett masse leiligheter, men det er, jeg har ikke råd enda, så... Takk for bra innspilling. Så flink du er. Ærlig. Han har jo vært flink på meg. Fy faen, ass. Velkommen, Kim. Den bør ikke bøye meg. Nei. Ah, wow, se her da. Fy faen. Her er raske med dine overgruppe. What? Her er raske med dine overgruppe. Jeg er helt konge. Alle skal vite at mamma har gjort mest nå, ass. Jo, fy faen. Mens jeg sitter og podda på jobb. Shit, ass. Kvelden før kvelden. Kvelden før noen andre skulle få nøklene til leiligheten vår og begynne å kalle det for sitt hjem. Det er rart hvordan livet funker, ass. Det er rart hvordan jeg det eneste kunde har samboer og leilighet og bil, og jeg det andre ligger og veiver med tærene mine utover kanten på sofaen til mor. Jeg kan ikke kalle meg mye til filosof, men akkurat det får meg til å tenke litt. Så, oi, så her er, her er action. Det blir veldig, veldig spennende. Skal jeg bare opp og møte den herlige familien som har kjøpt leiligheten og gi dem nøklene, og så er jeg ferdig. Jeg føler virkelig at jeg med det her har fått en ordentlig god jaks av voksenlivet. Så det er en ting, og samtidig så føler jeg jo selvfølgelig at det er jævlig surt, da. At det er, hele det her er jo et brakende bevis på at det var noe som ikke funket, liksom. Og derfor måtte vi gjøre dette her, så... Og det har jeg på en måte hatt hengende over meg mens jeg har gått i den prosessen her, at du er her nå fordi du var i noe som ikke funket lenger, og som ble avsluttet. Så det er deilig å på en måte bli helt ferdig med det, sånn at jeg bare kan begynne livet mitt, kjenner jeg. Fint sagt, men kan ikke du ta oss med på en liten tour inn i leiligheten vår, da? Gjør det, få se. Nå er vi på kjøkkenet. Og her skal det lages mat, da. Just wanted
lage vinterstue. Ja, det prosjektet vårt. Ja, det prosjektet vårt. Her skal det skje ting da. Da var det gjort. Men det kjennes helt jævla uvirkelig. Jeg har aldri kjent en sånn følelse før. Det er helt... Jeg har kjent på mange følelser. Jeg har kjent på... Jeg har flyttet fra steder jeg er glad i før og testet det. Men det her er... Det er som om en fremmed familie gikk inn i min leilighet og bare for å låne et par dager. At jeg vet at jeg skal få den tilbake om en uke eller to, liksom. Da har dere fått være med på det, og det er sikkert mange av dere som tenker at det her var unødvendig av meg, og det er sikkert mange av dere som tenker at jeg kunne delt mye mindre av livet mitt på sosiale medier enn det jeg har valgt å gjøre til nå, men på en eller annen syk fucka måte, så hjelper det her meg. Det her for meg er også en slags terapi, da. Å vite at det sitter... Ja, det er fucka det, da vet du at du er bitt av basilien, ikke sant? At det hjelper meg å vite at dere sitter der hjemme nå og ser på de greiene her. Og du trenger ikke å si noe til meg, så lenge jeg vet at dere ser det. Det er som å ha med seg bestevennen sin i lomma, ikke sant? Dere må ikke tro at det bare går den veien, at på en måte at mange av dere føler at dere kjenner meg. Det er jo det er litt samme greia tilbake også, at det er en så stor del av livet mitt nå, at det bare er veldig naturlig å gjøre det, da. Enten så ringer man noen, ikke sant, og snakker med dem om det, eller så tar man det med dere, da. Nå er vi i hvert fall ferdig med det, og jeg kan ikke love at det kommer drøssevis med videoer nå som jeg må bo litt på sofaen til mor, men jeg skal gjøre mitt beste i hvert fall, og dere kan banne på at når jeg i hvert fall kommer meg til Oslo, så er vi back in business igjen. Takk for at du er du. Takk for at du hjalp meg gjennom den dritten her. Så ses vi snart igjen.